Vi er over i finalen mellom gutta 1920. Det er Eirik Sørgaard Andersen, Trym Moeng Jensen, Håvard Moseby, Håkon Skånes, Harald Østberg Amundsen og Jørgen Lippert. Og i likhet med de eldste jentene, så er også dette her et meget sterkt startfelt. Og det er Eirik Sørgaard Andersen som klinker til opp Helnebakken her. Harald Østberg Amundsen følger tett, og det gjør også Trym Moeng Jensen. Ja, litt dårlig start kanskje på Jørgen Lippert her, som er en av de aller største favorittene. Men det har skjedd noe i Northug-bakken inn på stadion her. Jørgen Lippert, han har tatt føringen og ser ut som han har kontroll. Det er vel mest en kamp om sølv og bronse her nå, men vi ser 7.78 han gir opp. Det er Eirik Sørgaard Andersen, men det er Jørgen Lippert som tar nok en triumf. Følger opp medaljene fra junior-VM i Goms i Schweiz og tar nok et gull her altså. Moro det for trøskenløperen som da sørger for det andre gullet til trøsken i NM-sprint for herrer.